velkommen. Er det duka? Ta med noe retro-trøya. Er det mulig? Jeg er klein når du kjører sånn gammel trøya. Jeg har litt snacks og sånn, eller? Selvfølgelig, her skal du kose oss. Der vi! Her er vi. Ja, deilig. Og da kan vi ønske hjertelig velkommen inn i det aller helligste, nemlig på spillerhotellet i Greensboro. Yes, sir. Og på en så stor anledning som dette, så er det på sin plass med storfint besøk. Martin Sander, velkommen. Hva synes dere? Det er et fantastisk studio. Ja, en ære å være her. Etter litt tekniske problemer, så er det godt å endelig være i gang her. Altså. Ja, det er flott. Altså, jeg jobber naturlig, så jeg gikk ikke å snakke gjennom studio. Jeg har allerede snakket om studio i 30 minutter. Det er deilig å ha deg her sammen. Ja, flott å være her. Martin. Ja, meg også, håper jeg. Ja. Takk. Ja, du, vi har jo, dette har vi jo også snakket litt om, men... Vi tar det. Jeg er meget forberedt, bare så du vet det der du sitter og ser på. Alt sammen pre-fixa. Dette blir et lang episode. Ja. Du, vi har snakket litt om det. Det har vært mange år sammen på landslaget. Oh, yes. Det har vært noen store nedturer, noen seige borteturer. Nå sitter vi altså her da. Ja, det er I VM. Ja, det er sykt. Kjenn litt på den følelsen. god, den. Ja, men det er sprøtt det, altså. Når man tenker tilbake på reisen, og Sander og jeg startet jo på G15-landslaget sammen, så det er klart, man blir jo litt sånn emotional av å tenke på hele greia. Så man må klare å nyte det altså, når man er her, og det er som du sier, det er sykt å være her, så ja, det er morsomt. Sander, hvordan føles det? Nei, det er som Martin sier, det er jo, han assisterte meg til 2-1 mot Sverige i Halden, og vi var 15, og nå er vi her som de gamle gutta på landslaget, så, men jeg prøver jo å ha sagt det tidligere, at jeg har jo alltid kost meg på landslaget selv når det har gått kjipt, så da sier det litt om hvor fett det er, og når det glir godt. Ja, hva sier du her da? Samholdet og de vennskapene og den atmosfæren og positiviteten og energien og det hele. Bare komme hit, man føler seg hjemme, og da er det lett å spille fotball og ha det hyggelig. Martin, hvordan vil du beskrive den gjengen du er på tur med nå? Nei, det er en fin gjeng, altså. Vi kommer godt overens, som Sander sier, så har vi alltid hatt det fint på samling, altså selv når vi har stått i de tyngste øyeblikkene, liksom, og så har vi klart å på en måte kose oss på samling og alltid hatt det gøy sammen. Og så er vi mange som har vært sammen lenge, altså fra U-landslag og alt sånn. Folk kjenner hverandre godt, så føles det ut som man er på en liten sånn guttetur, liksom. Og så er det VM-kamper i tillegg, så nei, det er en syk opplevelse å få være med på det her, så det er morsomt. Og så har vi bare, etter den kvelden på San Siro i november i fjor, så har vi bare snakket om VM og det vi skal gjøre i VM, og folk har planlagt, og dere har jo hatt klubb hver dagen dere, så, men selvfølgelig hatt dette her i bakhodet, og nå sitter den endelig og er kommet på plass. Fortell litt om hvordan har de første dagene vært der, hva har du gjort på? Nei, så har vi gjort. Vi har egentlig bare prøvd å komme oss inn i døgnrytme og bli vant med vær og alt mulig sånn. Mye golf. Golf, golf. Det har vært mye golf. Jeg har glemt at det er VM, ja. Ja, faktisk. Første morgenen så våkna jeg så sinnssykt tidlig på grunn av døgnrytmen her. Så gikk jeg ned i matsalen og trodde jo jeg var den eneste som skulle være der. Der sitter jo hele gjengen ute på balkongen i solen. Akkurat samme greie her. Våkna 7 og gikk ned med Erling der og trodde vi var de eneste, men det var jo hele gjengen der, så... Så gikk det en halvtime, da kom Sander med golfbaggen og i... Klar for første av 27 hull for da. 4 putta livet ut av de banene her. Ja, hvordan har golfen gått? Nei, ikke så moro som jeg trodde, men det er det som er kjekt med golf. Det ene slaget veier opp for de 10 håpløse før det. Så nei, det er kos å være ute med gutta, men det er bare det å legge plass med mobilen og cruise rundt på den der golfkarten og bare ha det kjekt. Det er deilig, men ja, det går jo slag i slag. Det er jo trening og behandlinger og møter og diverse. Er du en golfer? Nei, så jeg har begynt litt da, men så har jeg hatt en del skader denne sesongen. Jeg har jo skulderen 2 ganger og kneet trøblet litt, så det har ikke blitt så mye som jeg hadde planlagt før det VM her. Men jeg er jo i gang da, men jeg er ikke på nivå med gutta her. Men når vi spiller sammen så funker det jo da, så jeg må jobbe meg litt opp, men jeg er i gang i hvert fall.
Hvem er den beste på laget da? Ørjan jo egen klasse, men Julian tett bak, og så det vel Kissa og Selvik og litt sånn, og så det helt Ville Vesten, egentlig. Det så mye dårlig bak der at Ørjan på topp og Leo i bånd. Det det viktigste å få på plass. Leo i bånd? Ja, Leo i bånd. Ja, får se. Du og han får kjøre en head-to-head 18-0. Ja, vi skal ha en 18-0 mot hverandre en dag, bare for å avgjøre hvem som desidert dårligst. Det et eller annet med å se for seg Leo når det går dårlig ute på golfbanen. Ja, Leo dårlig I hva som helst, det jo kjekt. Vi skal jo faktisk ha en liten golfkonkurranse litt senere. Ja, det blir spennende. Artig å se ut igjen nå. Putteren fra 1930, matta ruller jo sånn. Ja, men vi tenkte vi skulle legge inn en liten... Den jo laget for dem dårlig, holdt jeg på å si. Ja, men det deilig å ha dere her. I dette konseptet her, spillerhotellet, på innsiden av VM, så skal vi ha en del sånne spalter. En av de, og det den aller første, den skal vi gå inn I nå. Den heter Spillerhotellet VAR. Ja, og da det å si seg selv, og her det en spalte der vi skal se på litt klipp fra hverdagen her I VM, eller andre klipp som vi ønsker at dere skal reflektere rundt, og kanskje kommentere. Det kan være inn mot dere, eller inn mot andre. Det første jeg tenkte vi skulle se på, det fra vi, altså her fra Greensboro. Første dag, vi skal inn I møterommet. Jeg vil gjerne ha deres opplevelse av dette her, for Ståle har jo for seg at han skal sette ord på hvor stort det som spiller og delta I mesterskap. Ja, det var jo en flott tale, synes jeg, men det blir jo litt avbrutt da, når keepertreneren på bakerste rad har åpnet en nøttepåse eller et eller annet, sånn, så vi kan jo se på det klippet der. Vi her for å gjøre det best mulig. Vi alle forutsatt for å gjøre det best mulig. Men vi har forberedt på alle eventualiteter. Det så små marginer I den sporten her, og det har vi opplevd, både på godt og vondt. Og nå vi liksom her. De største, kanskje for noen fotballspiller, I hvert fall I et sånt lite land som det vi vi endelig der. Vi har brukt en barriere. Ro deg. Jeg ønsker at han prøver på kjemper og bare lager oss en gang. Sto I det så Han skal åpenbart nok på 4. gangen. Ja, det som du sier, det akkurat det, at han prøver å stå I det. Ja, det skal han. Det ikke første gang det skjer heller, tror jeg der, altså. Nei, jeg føler det har vært mye han tidligere. Det har vært noen greier der før også. Ja, og jeg tenkte på det når det skjedde, at dette har jeg sett før. Elsker jo PR, han jo der på 9 av 10 reality. Det handler om seg selv. Jeg sa det faktisk til han I dag tidlig på frokosten, at det mulig I kveld når vi skal ha en sånn sending, at jeg bruker det hosteklippet. Og da kommer all PR bra PR der Så jeg skal ikke slakte han for mye, så lenge jeg får den der honningburken hans, så jeg fornøyd. Klasseklipp. Ja, ikke det? Kjempestart. Jeg måtte bare plukke et eller annet fra innsiden her da. Men der har du gravd godt, altså. Der jeg gravd godt. Ja, der du truffet. Ja. Men det kommer mer, vet du. Det kommer mer, for vi har kommet godt ut I sendingen, og da det jo på sin plass å gratulere deg med Premier League-gullet. Takk. Det vil jeg jo tro var en enorm opplevelse. Ja, nei, det var heftige greier det. Det jo jobbet for det også I lang tid, og kommet på andre plass noen år nå, så satt langt inne, men ja, det var deilig å endelig få det til, og ja, syk følelse å løfte det trofeet, så det var stort. Ja. Men du jo London-rival, men likevel det må jo være fantastisk å se kompisen. Jeg synes det selv var ganske rørende når du løftet trofeet. Det må være, for deg som god kompis, det må være sterkt å se. Ja, så velfortjent for Martin. Altså, løfte som pokal, det jo det kuleste man gjør I fotball. Og ikke minst kaptein og alt det han har vært gjennom det siste året, og ikke minst det presset Arsenal har vært under med tanke på at folk vil se trofeer, og da krone sesongen med det deilig å avslutte. Og vi har et klipp I forbindelse med dette, og det helt umulig å ignorere det klippet. For vi skal ikke til selve troféløftingen. Vi hopper også bukk over Champions League-finalen. Og vi skal til paraden I Nord-London. Der jeg veldig gjerne vil ha din forklaring på hva som skjer her. Så vi bare ser på det med en gang.
Ja, det deilig ass, at du endelig gjør noe på kanten i livet ditt. Det det nærmeste du blir en dårlig handling. Hva det som skjer her? Jeg prøver å hedde ballen ut til fansen egentlig, og så treffer jeg han. Du ikke best på huet, du. Jeg ikke så god på huet. Jeg visste at jeg var dårlig på huet, men jeg 5 meter ute. Det litt tekniske problemer her igjen. Men jeg 5 meter ute her og klarer å bomme, så... Ja, nei, men hvis Du hater ikke det der sidekamera der med litt kinnbein og hår først, forresten? Hvis du tar den i slow motion, for hvis du har litt grann tilbake her, så ser du blikket. Jeg synes jo det ser ut som du... Der! Du mener jeg spottet han, ja? Ja, jeg mener du spottet han. Nei, så... Hvis Martin skal gjøre noe sånt i livet, da det ikke ment. Det kan jeg love deg. Ja, ok, men da stoler vi på deg. Altså, jeg tror ikke jeg er god nok på huet til å treffe, så... Nei, det var en bom, altså. Må jeg leve med det. Nei, det gikk fint, altså. Fett å være han, da. Gå på siden av den bussen i mange kilometer og få en i pæra. Nei, det gikk fint, så jeg må bare beklage til han og sende en liten hilsen dit, men all good. Han gikk viralt da, det gjorde han jo. Ja, den slo han, den. Ja, men det Det gøy. content du bare sikler etter det der. Skulle ønske det var deg. Jeg skulle gjerne vært på en sånn parade selv, jeg, altså. Ja, vi får... Ja, det ser fett ut. Ja, vi fikk rådhusplassen da, det var nesten. Ja, det... Og da skal vi til deg, Sander, fordi... Jeg har ikke løftet mye trofé i år. Nei, men vi... Jeg og Martin, vi pleier å kjøre denne Captain's Corner, som vi kjent med. Nå det en stund siden jeg og han har gjort det, men på forrige samling så var jo du sporty og stilte opp når du fikk bind i Nederland. For da var både Martin og Erling var vekke. Da gjorde vi Captain's Corner, og du gjorde en fantastisk figur. Jeg tror faktisk Martin også var inne og kommenterte på posten. Ja, så her funker jo dette. Ja, fornøyd. Sjef, alltid greit med backing fra sjefen. Men det jo som når du gjør intervju med Sander, det alltid en del råstoff som du ikke bruker. Ja, det... Det ikke det. Det bare det innenfor disse veggene. Utan det jo ikke sånn. Nei. Det jo et lite klipp her der Sander sitter og lurer litt på hvor det egentlig blir av de to andre. Så jeg spotter ikke så mye sympati for at du måtte sitte hjemme med skade, men vi kan jo vi kan jo se på hva han hadde å si. Jeg husker ikke engang. 2 gode kamerater som gir fra seg ansvaret, så det bare å snakke og bukke. Jeg vet ikke hva Martin driver med. 77. skaden på året, og Erling prøver å break i 90 i golf på Marbella, liksom, og her står jeg da. Det jo... Da blir det sånn. Blir jeg pro. Blir det klein av å se meg selv? Skulderen fikk seg et slag. Ute 3 måneder senere. Blåmerke. Bra. Du satte vann i halsen her. Jeg på gang igjen nå. Ja, men det jo, hva første kommentar eller respons? Hva skal du si? Det Sander, det der. Ja. Det går på inn- og utpust og meldes i hytt og gevær, så det jo koselig, det. Jeg tenkte kanskje han gjorde noe, du sier det Sander, jeg tenkte kanskje, ja, nå shower han for kamera. Men så spottet jeg i dag på trening, og så var han faen med på han igjen. Ja. Jeg tror vi har et... Nei. Jo. Det jo bromance, det hadde ikke gjort hvis det ikke var han, eller Erling. Ja, vi får se. Eller Leo. Eller det, ja. Det nok ting og tang, Cap? Dagsår, skuldersår. Hva det neste? Nå må du snart, det nok. Så mye greier. Det blir en lang bit å putte her, men... Herregud, jeg har ligget nede med brukket rygg og mine hamstringskader, så jeg har veldig mye empati. Ja. Må lære bort når det går litt trått. Ja, det kjærlighet, det. Og etter på det som du gir meg, kjærlighet, må gi meg bind og kan ta det igjen på caps, så vi kanskje når 100 samtidig. Ja, det jo. Blir tatt igjen på caps. Gå hånd i hånd ut der på 100 match, det drømmen. Det en vakker syn. Det faktisk vakkert. Ja. Ok, vi skal videre, så dere kommer dere i seng. Vi skal inn i en ny spalte. I seng har jeg 10 til gjøremål, jeg. Ok, vi skal inn i en spalte som heter pause.
Det samme vignetten, bare nye skrift, ja. Ja, vi hadde ikke budsjettet mer. Nei, sånn det. Her det da denne spalten der vi skal bli kjent med spillerne i troppen, enten dere eller andre spillere i troppen. Jeg skal stille dere spørsmål, og dere skal gi meg en spiller i troppen som svar, etter at dere har diskutert dere imellom. Oppgave forstått? Oppgaven forstått. Ok, da kjører vi. Hvem i troppen ville dere sett i et reality-show, og i hva reality-show skulle det vært? Første tanke jo Leo. Ja, det Leo. Det skal sendes ut på noen greier. Det noe man kan bli hissig, liksom. Stålig forræder også, jo en shout. Ja, den faktisk enig i, det hadde vært interessant. Du sett Leo i Norges dummeste, kanskje? Ja. Det hadde vært spennende. Hvem som hadde klart seg best i en helt vanlig jobb? Ørjan, kanskje? Ørjan har vært fin. Ørjan ryddig. Ryddig type. Ja. Og da tar jeg nummer 3. Da er det ikke lov å svare hverandre. Men hvem i troppen det som kommer til å lede dette laget her, landslaget altså, om 20 år? Altså trener? Det meg Mødda som coach, tenker jeg. Eller jeg kan kjøre motsatt også. Jeg kan ta Kenta-rollen, jeg. Jeg har vært litt sånn under deg i 20 år da, så kanskje du vil ha litt space og slappe av. Ja, da tar jeg Kenta teknisk oppvarming og... Rett inn i Kenta-rollen? Ja. Nei, men jeg tror det mest legit. Ja, Sander manager. Jeg litt sånn... Jobber på siden. Ja, kjør. Ja. Du Asgård, som vil ha med deg. De har litt ball knowledge, men vil du ha mer busy eller mer laidback av deg igjen? Nei, jeg vil ha mer busy, så jeg kan være laidback. Aier blir brede, eller? Aier kjører brederollen. Player manager. Ja, jeg må tenke oss litt om her. Assistenteren. Jeg føler ikke det så mange som vil bli coach her. Ja, så Fredrik Aursnes, men han laidback. Ja, han laidback. Han en som litt sånn... Sørlott, kanskje. Litt sånn... Ja, litt punch, ja. Kissa, kanskje? Ja, Kissa kunne vært fin, det som drar på litt der. Da snakker vi nå hovedtrener. Nei, hallo. Ok. Det below me. Ja, hva rolle du på nå da? Jeg jo gaffa. Ja, da har jeg skjønt, men Kissa, hva det han skal inn som? Liksom, vi har 2 assistenter da. Han en lune fine. Forlenge teamet litt her. Litt han der alle har respekt for og bare driver sånn happedrills og... Kommer inn her og der. Ja, Kenta. Ja. Og så har vi Kissa, blir jo da din assistent. Ja, han blir assistenten, ja. Får vi Erling i en litt sånn... Hva kaller det? Player manager-rolle. Fikse litt og styre litt. Ja, sånn Lene, dere 2, vi trenger 2 i den rollen. Han liker det nok den delen. Leo blir noe head-coach eller noe. Leo blir jo sånn mix av teammanager og mattress. Ja, men han jobber i alle. Michael som 25 år. Jeg ser det for meg. Inn i mattriss-teamet der, altså. På Analyse. Morten Thors. Analyse, og vi må ha 4 analyser om 20 år. Nei, Morten Thors kan ikke fly mer da. Altså. Julian, sosialansvarlig. Vi kan finne en rolle til alle da. Jeg tror det blir Sandy manager og meg assistent. Altså. Ja, hovedassistent også. Lande på det. Ja. Så får vi bare ta det der etter. Hente inn noe ekspertise rundt oss. Ja, utenifra. Må ikke trua. Okay. Jeg tar en siste her før vi går videre. Hvem i troppen du som tror det overrasker folk mest av å ikke være sånn som folk tror han er? Å ikke være sånn som de tror? Ja. Klink annerledes forresten. Julian virker jo badass, man litt søt og snill og grei. Altså, han jo det også, men han og har mange sånne spesielle vaner og sånn. Han en koselig type. Så sier vi Julian Røesson, så avslutter vi den pausen her. Fin spalte. Ja, bra spalte det. Ja. Setter veldig pris på den her. Det ikke sarkastisk og ironisk. Nei, fin spalte, helt ærlig. Flott spalte. Episode 1, tilbakemelding av gull verdt. Da må vi ha... Kjør! Ok, i morgen så skal vi på fly til New York, møte Marokko. Hvordan blir det å komme i gang med kampene her borte? Først blir det en 2 timers kamp med Øddam og stikke av med Mario Kart-pokalen. Ikke glemme det. Det må vi ikke glemme. Nei, det blir gøy. Og få matcher dine. Det vel først da det går opp for deg at du spiller VM når du
Ja. Skal ut på den stadion, altså inntil det så det jo litt sånn vanlig for oss. Men ja, så teste oss mot bra motstand i varmen, få oppleve stadion, ja, gjøre det vi skal gjøre i 3 kampdager i gruppespillet. Det blir jo ja, det blir fint for oss, og nå jo alle på plass, så vi får jo fullt lag og det hele. For deg det må bli utrolig deilig å dra på seg landslagstrøya. Ja, så det lenge siden sist, så endelig tilbake og gleder meg til å spille. Og satt og så Sverige-kampen sist, og ja, det så moro ut utpå der, så gleder meg til å være med. Og fint å få en fin gjennomkjøring før sparkes i gang, så nei, det blir moro. Bra, da det bare å komme seg på fly i morgen, men før vi gjør det, og dere får kjørt noen runder på Mario Kart og sånt, så skal vi da kjøre spillerhotellet Open. Det som gjelder, det at dere får 1 minutt hver til å sette ballen i hullet så mange ganger som mulig. Det 2 poeng i det lille hullet, det 1 poeng i det store. Ja, men jeg klarer det. Ja. Tiden går fra nå. Oi. Ole Einar midt i. Midt i. Å, det bomvenstre. Nei, jeg tror jeg går for 2, jeg, altså. Da 1 poeng. Ruller den med leneren. Oi, den 3 poeng. Kjempeputt. Den følsom. 25 sekunder gått. Ikke mer, nei. Oi! 5 poeng. 36. Denne mannen her villig til å bruke 72 slag på 9 hull i golf, altså. Så dette et spill for alle. 15 sekunder igjen. Masse tid. Oi. 7, 6. Ai. Ja, men jeg rekker den til. Der 10 ute, dessverre. 5 poeng. Meget sterkt, faktisk. Ja, ikke det bra? 5 poeng jo meget bra. Jeg trodde du skulle få 2, jeg. Ja, 5 poeng. 5 poeng, meget sterkt. Yes, sir. Du kan få skrive opp Hva skal jeg skrive med? Fred. Fred Friday. Hva sa du? 5 poeng? 5 poeng. 5. Sånn. Og da har altså... Jeg har satt standarden. Ja, det grusomt. 5 mye, synes jeg. Jeg hadde håpet 3. Ja. Så det liksom... Ut med ræva, holdning. 3, 2, 1, gå! Vi går rett på 1 poeng. Og litt trøbbel der. En god start. Jeg har... Oi. Dette liker jeg å se. Det tar så tid at det helt... Den går midt i. Oi, vi står på 1 poeng fortsatt. 25 sekunder gått. Yes. Ja, det seigt. Alle 10 passert. Her har du altså en som har Der spilt har du 2 poeng. 10 000 timer golf i sitt liv. 20 sekunder igjen. Må ha en 2-er nå. Det det. Ja, den fin. 3 poeng. Du har 8 sekunder på å få 2-eren. Oi! Det var et fett slag. Det var sånn, Ja, det stort, altså. Grattis, SP 3. Det så deilig. Det stort, ass. Veldig bra. Stort å slå deg på putting. Jeg bare viser at det ikke var flaks, jeg da. Må putte den igjen, Da det altså... Det var så flaks. Da det Edda som leder... Yes, sir. Ja, skal vi tilbake? Tilbake igjen med Terje. Skulle speeda med, har jeg funnet ut etterpå. Angret taktikk, nytt forsøk, eller? Nei, men nå begynner vi vel å gå mot slutten av Vi har 2 minutter. dette programmet her. Ser den der promoen en gang til nå, eller hva du kaller den, vignetten. Men det veldig hyggelig at dere gadd å ta et avbrudd fra Mario Karten og golfen og det som skjer. Setter jeg veldig pris på. Lurte på om sånn avslutningsvis, vi skal ha en drakt vi
gir bort i slutten av mesterskapet, så alle gjestene skal signere, som dere kan bare få gjort da mens vi sitter. Jeg legge ut duodrakter, Se hvilken som... Glemmer alt, jeg. Jeg er på vei til å skrive 16, altså. Der har du den. Det er herlig. Da er det en ting som gjenstår, som vi skal gjøre med alle gjester som vet det forbaska koselig, vet du. Dette er jo koselig, da. Dette er koselig. Det har jo blitt helt sånn... Ja. Altså, Har du med deg ditt kamera? Kamera. Burde egentlig hatt med hit. Fått et bilde fra Ja, det var det jeg tenkte. Vi burde hatt det bildet. studio. Ok, er vi klare? Må finne knappen her. Ja, dette bør du klare. Har du sett? Så går det noe som går, da. Var gøy? Ja, det var moro. Kost meg nå. helt enormt, ass. Ja, det var bra. Igjen, tusen takk for at dere ble med. Ja. Tusen takk til alle som så på. Så håper vi at vi får til en tur inn på Spillerhotellet og veldig, veldig snart. Vi ses. Bra. Nydelig, altså. Bra outro.